er teknikk, hva det betyr i forhold til hva mye energi du bruker. Og da ser du også at Campbell og Isol får passere harde utøvere. Og som nevnt så er det viktig å slippe fram dem som har høyeste ambisjoner, at de har litt forkjørsrett på indre bane. Dem som kommer nå og passerer dere allerede på bortre langside, de er litt oppmerksom på at det kommer noen attenfor dere og passerer. Det er viktig nå at de som deltar her har noen mil i kroppen bak seg, sånn at de er litt klar over hvor høyt syrenivå de kan tæle i musklene sine. Det er jo det Gjert Ingebrigtsen hjelper å styre med, at du måler syrenivå i musklene, at så der løpsryssene er med å vokse. Nå vinner OL alt som er, så. Så ser du at Hans Bø fremdeles klarer svingene bra. Det er ikke noe slorsk i svingene her. Jeg er oppmerksom på at de har slett forbi. Det kommer noen bak og passerer noe på indre bane. Så de fleste er oppmerksom på det, slik at Luke Campbell og Håkon Isol og slike noe som har sett seg for å komme langt fremme her, slipper å holde på å springe på utsida til de andre løperne. Nå trekk ut og slipp forbi en luk som her nå ligger fremmerst.